Ja, vi er på tur opp Reisadalen på jervejakt. Nå har vi hatt jerven på åta i går kveld og i går ettermiddag. Så nå skal jeg lure meg opp der og se om den kanskje kommer før det blir for mørkt i dag. Og heldigvis for meg så jo Kristine sykemeldt. Hun har skadet sikteøyet sitt, så hun kan ikke sitte på jervepost i dag. Så da har jeg fått det ærefulle ansvar og oppdrag. Og så jo ikke Foreland helt på min side. Det tungt skydekke, litt sne i lufta. Det nesten fullmåne, men månen så lavt at jeg usikker på om jeg faktisk kommer opp over horisonten i dag. Og hvis jeg nå skulle gjøre det, så det lover ikke bra med det skydekket som her. Så nå klokka 11, og det vel lyst, skytelyst i 3,5 timer til, kanskje. Så det blir jo litt spennende. Jeg skal nå sitte der oppe til jeg ikke ser noe som helst i kinkerten her. Og så satser på at den jerven sulten. Da vi i gang. Det cirka en drøy time med gåing. Så planen at når jeg kommer begynner å nærme meg åta, så skal jeg ladde rifla og ta en taktisk framrykning mot åtebua. I tilfelle jerven i nærheten, eller ligger på dagleie eller noe sånt i nærheten, så skal jeg prøve å komme meg helt usedd inn dit. Og kanskje få skuddsjanse hvis det skulle. Sjansen skulle dukke opp. Åh, jeg kjenner at det blir tungt. Tung sekk på ryggen. Ser nesten ut som det ferdig med å klåne litt opp. Og det i så fall bra. For da skal, hvis månen kommer opp i dag, så kommer den i sør. Og det der det klåner opp nå. Så litt mer optimistisk. Så det jo egentlig litt sånn dempet belysning i dag. Så det kan jo være at jerven kommer tidligere enn om det skulle vært helt klårvær. Så jeg håper det klår den opp akkurat når det begynner å bli mørkt. Og så kommer solen opp. Det hadde vært perfekt. Det er altså så fint i skogen i dag. Helt vindstille. Nysne. Kanskje halvveis. Det blir litt flatere en liten stund. Det kjenner at det gjorde ikke noe. Så har jeg avtalt med Kristine at hvis jerven kommer før jeg er kommet opp i bua, så skal hun ringe. Sist jeg var her på tur opp til bua, så kom jerven. Så jeg måtte drive og vente han ut. Og da hadde han jo på kornet når det ble natt og månelys. Men jeg holdt igjen skuddet. Jeg håper jeg får en like god sjanse i dag. Nå begynner jeg å nærme meg åta veldig. Så nå er det om å gjøre å skjerpe alle sansene. Snør fortsatt. Og det er ikke mye vind, men det er akkurat.
blir så mørkt at det ikke forsvarlig å skyte mer. Så da det bare å pakke ned. Fikk ikke noe hjelp av månen I dag. Og skyene ville ikke forsvinne. Så, ja, ja, sånn går det. Litt spennende å sitte her uansett da. Ja, det noe som kalles litt uflaks. Her månen ferdig med å komme frem. Og den så jo ikke jeg fra Åtebua. Så kanskje hvis jeg hadde hatt litt tålmodighet, tort å sitte og vente der, kanskje hadde klårnet litt opp. Men den der så jeg først når jeg kom ut av Åtebua, da det for sent. Jeg tror ikke det hadde funket å gå inn igjen. Se, den kommer og går litt der borte. Nå den litt bak skyene igjen. Ja, ja. Neste gang.